Yes, klar for runde to sammen med Emil Moxheim. Vi er ned en match dessverre med vårt svart-hvite allies-dekk. Men vi er on the play, og vi har en god hånd. 2-4-5, tror jeg, grei keep. Skulle gjerne sette en tredrop, men, ja, jo, men vi det kan ikke være vi. Grådige. Eller vi kan, men... Tredrop også da to land etterpå. Nei, ett land. Ja, vi er fornøyde, vi. Motstanderen vår er også fornøyd. Vi kan fjerne stoppen i vårt upkeep, og så ja. Legger vi en planes og see you go. Yes. Islands denne gangen, det vet jeg ikke om lover godt for oss. Det får vi tiden vise. Ja, det er blant de svakere fargene i... Oh, ja, så... har ikke vært så bra som det var i battle. Nei. Blåsvart kan være devoid. Ofte kontroll. Ofte kontroll kan være tempo. Ja. Mist intruder, ok. Skal vi bare smekke litt da, og så ja. Seagull? Vi får ikke blokka noe uansett. Nei, kjære venner. Så ser vi da på en Chosen neste tur. Ja, inn i Nightwatch tenker jeg først. Bare for ja. Å... Oi, har vi Grixis? Det her var jo et dekk i battle, jeg vet ikke om det fortsatt er det. Det vil tiden vise. Nå begynner han å injuste i hvert fall. Treff noe dårlig. Swamp. Yes. Ja. Value. Ja, nei, det er gode kort. Og en lookout. Da er det bare å legge Chosen og si go, da. Ja. Så han må jo fort gjøre noe her, for at han har ikke noen god klokke akkurat nå. Nei. Og dette her er en plan. Så nå kan vi begynne å lage zombier og legge et 5-drop neste tur. No blocks. Ja, nei. Altså, det er ikke verdt dobbeltblokken, fordi at da mister vi Chosen. Nei. Ingest. Ha! Jokes on you. Vi trekker en tilt aldri. Nei, det går fint. Vi har 2-5-drops. Pick your poison. Det er bra for oss uansett. Yes. Derfor spiller man ikke transgress the mind. Så han blir jo kvitt et veldig bra kort uansett, da. Det er nok sudserier, ja, regner jeg med. Men så bruker han turen sin på å gjøre noe som ikke egentlig gjør noe særlig skade. Jo, jo. Hei! Han blir ikke et bra kort, men han stopper ikke kurven vår i det hele tatt. Nei. Så nå ser vi da på en femmer nå, og så, eller eventuelt en 4 pluss 1 nå. Det er litt muligheter her. Jeg liker femmer først, ja. Ja, og så trigger vi da rally, men vi skal ikke slå uansett, skal vi det? Nå, vi skal slå med Blade Roll og ikke Chosen. Venter de zombiene tapt for? De gjør nok det. Nei, der er Chosen. Ja. Mm, i motsetning til Kalitas. Ja. Som vi ikke åpnet for at vi har bare uflaks. Ikke Kalitas, ikke Linvala. Nei, er, tulledraft. Ja. Max uflaks kaller det. Det at han spiller Transgress tyder på at han spiller for late game, da. Så da er det... Ja, han kan også ha litt process og sånn fra battle-pakkene. Ja, det antar man jo. Hvis du spiller, ja, hvis du spiller Mist Intruder. Hvis du spiller Mist Intruder, så har du nok litt processing. Sannsynligvis. Kommer det noe stort nå? Trommevirvel. Og... Kom igjen, da. Det lukter en ikke-colorless spell som han prøver å kaste som ikke går. Kan tenke seg, men det at han prøver å holde sort oppe kan tyde på at han har unnatural endurance. Ja. Så vi kan skal vi ta den readen ganske greit. Men han legger et annet land, ja. Han kan plutselig legge et land til som han skulle kombinere, men jeg er også med på den readen. Det er ikke noe annet relevant på en svart. Nei. Nei, jeg tror ikke det. Ok, ja, jo. Sure. Kanskje han prøvde, han prøvde å, nei, vi endrer, ja, for han ville holde bare et land oppe, og det var den han hadde det fleste, så da kan vi ikke lese, oi, nei, hvor dum går han å bli? Ja. Sorry. det er greit, det skjedde. Det skjedde. Nå tar vi oss sammen, og så gjør vi ikke det igjen. Sorry.
Det gikk litt fort, det. Jeg var så opptatt av hvor godt vi hadde lest motstanderen vår. Kjempegodt. Knock and planes. Ok, så vi har Allied pluss Cliffside her. Og så har vi en Toto Zombie på bordet. Nei, det. Eller ikke ennå. Skal vi slå litt med Blade World her da, kanskje? Eller skal vi det? Ja, vi kan se på dobbeltblokke landet hans eventuelt. En ekstra skjedd å miste zoomen siden vi har en lookout. Så jeg skal ikke komme med de zoomene. Men jeg tror det blir bra, så jeg tror vi ligger ganske godt an allikevel. Det er ikke så halvgærent dette her, men det er da faren med modospill. Særlig med meg. Oh my. Hvis du sier at du aldri har gjort et misklikk på modo, så ljuger Det er ikke lenge siden jeg har gitt bort time walks og du. alt mulig rart. Og sånn Oathcraft ganske nylig, hvor jeg bare på et eller annet vis klarte å misklikke og bare immediately mulliganet uten å se hånda mi. Rett og slett. Treff et land, da. Ok, vi har hatt Sweet. overmåte flaks med Ja, den det chesten har her. vi, altså. Depleter er jo min con, og han har muligheten til å Bra. aktivere òg. Ja, men det er ikke noe særlig kombo med den, da. Så Nei. han blir liksom bare... Ja, han er det han er. Når du ikke har hvit, så er han ganske svak. Men nå har vi lookout-aktiveringer og hele pakka her, vi. Og der kommer en cleric også. Bra. Hva skjer hvis vi bare alfarmer? Nei, vi må legge cleric først. Vi vil ha en rally-trigger. Nei, men vi holder opp aktivering for Jo, Cliffside. det er for så vidt sant. Derfor har jeg lurt på hva som skjer med Andra Alpha her nå. Jeg liker ikke alfa uten first strike, egentlig. Det gjør jeg. Gjør du det? Jeg tror vi holder tilbake Lookout, men han har jo ikke noen veldig gode blokk, Og så så legger vi han kan trade holder Chosen og Storm. Lookout tilbake. Ja, det kan faktisk gjøre, ja. Ja. Da har han virkelig ingen gode blokk. Bare slå med alt utenom... De to. Ja, det liker jeg. Ikke lookout. Nei. Sånn. Så Så rett etter at du klikker OK, dobbeltsjekket at hun var ally. Avhengig Ja. Avhengig av hans blokk, så får vi da se på hva vi gjør. Så han går for dobbeltblokken her, så tror jeg vi bare aktiverer. Det kan være en trippelblokk, men tre strek, Hvis det er en snurri, trippelblokk, fire, så to, han overlever. Ja. To kort i hånd, og potensielt tre mana. Fire. Fire mana med Drone. Så hvis det er blokken, og det er blokken, så ser vi på en pump, da. Han har en triks, men Jo, ja, det men gjør altså, vondt det pumper jo allikevel. fortsatt alt annet på bordet, så han ender opp med å ta ganske mye skade her. Kommer det en depleter-aktivering? Det er greit. Og så, ja, si go, da, og lag en zombie. Tror det blir vanskelig å ta på der. Ja, vi ligger godt an, men vi har jo egentlig en 2-2 til på bordet, da. Så play bad, don't get punished. Alle som Toto, så tror jeg kanskje vi hadde hatt Lifo den turen her. Ja. Griegs siste Void, Emil. Hvordan svarer vi dette her? Flere Chain Mages? Sannsynlig. Dette er nok matchupen hvor vi kan se på Dutiful og Chain Mage og litt sånt. Hvis vi skal grinde skikkelig hardt, ja. Så la oss bare ta disse to her ned. Jeg liker for så vidt begge. Sånn, Dutiful er dødelig som bare Kan søren. også like Scour, men vi må være litt forsiktige med Kuro her. Ja. Jeg tror Tactics slår meg ikke som fantastisk, Nei, men jeg vil ikke ta tactics, og... Kan vi kutte medic? Hvor mye har vi faktisk som komboer med Leifken? Det er ikke mye, er Det det? er Bloodbond. Og Så er Nightwatch? det Nightwatch, ja. Jeg kan like å kutte... Cub, da. Er Cub bare svakere? Og spille blå, da. Så kan jeg ha de enchantmentsene. Jo, det er sant. Jeg synes ikke Blade World kommer til å gjøre noe i matchupen her.
Nei, tja. Stort sett kommer ikke vi til å gå ordentlig bit av han. Men, jeg vet ikke. Jeg tror kanskje jeg bare vil heller ha Blade Burl enn oh, jeg vil ha sorry, Beautiful. Jeg tenkte feil. Ikke Blade, jeg mente Sightmaster. Ja, Sightmaster kan jeg være med på å kutte. Ja. Det liker jeg bedre. Ja. Og så kommer da Chainmage'en inn, og Dutiful også. Så to ekstra 4-drops. Men, ja, spillet kan gå veldig lenge her, og han kan ha veldig mye removal. Usikker. Jeg tror vi holder han med Scour. Vi kan se han den for jeg game 3. Jeg tror ikke vi trenger den, men altså, hvis han viser oss en Ula Magno eller en Koselek eller noe sånt, så... Altså, dette er jo for dekket som kommer til å spille med svære raser, ja. Men vi har allerede en del removal. Vi har to strike, vi har en smite. Jeg tror det er greit, altså. Ja, jeg tror vi holder oss her. Men om noe så føles vi også litt som beatdown på et vis. Ja. Jeg tror hvis vi gjør noen endringer senere, så blir det enten en Alpha Protector eller en Expedition Raptor ut for å få en Scour. Ja. Tenker du om den her, da? Ikke fantastisk, men det er ok. Du har Retreat og Lookout og en Lantern, jeg tror det er greit det. Mm. Jeg tror ikke han kommer til å drepe oss veldig raskt uansett. Nei. Så jeg tror vi får tid til å trekke oss inn i det vi skulle trenge. Ja, ikke sant. Oi, oi. Bare et minutt, bare klokka. Det er jo nye med fast. All den skravlingen vår, ja, det er ganske rått. Så det er, åpenbart så går det... Han har jo ikke noen rask start her, han heller. Nei, nei. Så det gjør jo oss ingenting. Deal. Slå for en. Haja. Med våre superraske start. Det som er litt... Så må vi spille Nightwatch, faktisk, 2-4 da. Ja, i stedet for Retreat, ja. Bare for å få en god klokke i bordet. Ja, men vi får en 3-drop da. Jo. Så kan vi gjøre det først også inn i Retreat. Også. Ja, at det, hvis vi kan gå 3-4-5, så er jo ikke det... Tur 3-1-2 for 2. Mm. Så det går ikke unna på noen side av bordet her. Nei, det gjør det ikke. Swamp, ja. Mm, også bare Lantern go. Ja. Da for øyeblikket så ser vi på Nightwatch. Ja. Vi så ikke noen ingest value fra han i game 1, og han hjelper jo egentlig bare med å skjeve ubrukelig landet av toppen av dekket vårt. Så. Ja, satt på at han fortsetter med det. Ja, det må han gjerne gjøre. Ting blir klunket med Sears Lantern nå. Men det kommer til å ta litt ture før vi begynner å bruke Scryen. Mm. Enn så lenge så er dette ekstra mann. Swamp. Det er helt i orden. Mist Intruder er... Takk til Mist Intruder. Kan vi tappe på mil? ja, det er bare Nightwatch. Jammit. Så nå er Jester 2 i turen. Vi kan dø på mil, ja. Det er ikke umulig, men nå kommer vi til å legge retreaten, og da er selv land er bra for oss. Så... Ja. Hvor gærent det er da? Ja, med tre land i hånden så tror jeg ikke land er så bra for oss, men... Nei, men altså, det at alle draws er semi-relevante. War Cleric og Bloodbond. To spells. So lucky. Og han har en envoy, ja. Mr. Intruder was our friend. Ja. Ja, vi må tappe Lantern her. Eller vi kan tappe Lantern. Ja, vi gjør det. Har ikke noe å si, har du det? Nei, vi gjør det. Ja. Så holder vi hvit oppe. Ja, og så spiller vi en swamp. Ja. Lager oss en 1-1. Ja. Så slår vi for 4. Ja, det gjør vi. Kan ha noen spatial contortion eller et eller annet sånt nå her, men jeg synes det er litt obskurt å spille rundt også. Hva gjør den da? Ja, minus 3-3, ja. Ja, men han ser vel da på pluss 3 minus 3, så det er en 2 for 1. Det er ikke ja, noe... Det er nei, det er litt søkt. Det er det første en som tok de som har 1 power eller toughness. Mhm. Da er det nok en coldest source. Okay. Det er ikke noe å bruke det for da. Han er et depleter deck. Som min... Ja, dette her tar vi jo glatt. Ja. Tyder på at han har en sterk follow-up, da, med tanke på at han ikke ser på... Ja, han har ikke noen gode blocks heller, så... Double Ingest. Blade Whirl. Og... So lucky. Not bad. Men nå har vi da land for å lage dudes. Translator er bra. Vi har land for å lage dudes, og så har vi da, kan vi bruke manaen vårt til å aktivere lookout også. Så. Ja. To spells fra han her er ganske slitsomt. Ja, han... Er ikke på lookout? Faktisk. Ha.
Ja, All right, so det er fire skade, så... tenkte på hvem skal det plutselig. I'll allow it. Ja, det er greit, ja. Han har bare ett kort igjen. Hehe. Stemmer det. Exarp. Lag en 1-1. Vi kunne vurdert pumpen for å kunne slå med Nightwatch her. Det er mulig at vi fortsatt kan slå med Nightwatch. Ikke? Hold den tilbake, og så se på... Jeg tror han bare blokker nå, så... Jeg tror vi heller vil ha han til å blokke 3 power. Ikke delt. Vi ligger litt dypt an da. Vi skal scry litt da. Ja. Men etter at han har ingestet. Ja. Men vi kan jo scry til bond gode kort. Nei, vi legger land på toppen, og så ingester han de. Har han Blighted Fen med aktivering også. Ja, men det er greit. Det er ikke på sin best nå. Men hvis vi sakker Nightboard, så kan vi bruke Dutifold til å få tilbake 2 til en ting. Åh, det er jo veldig. Tenkte jeg ikke på noe ting. Har han noe her? Ja, da. Står og henger. Altså, han klarer å holde og følge med oss på klokka, så... Jo, jo. Tror du bare er det. Ingest 1. Planes, woohoo! Yes. Ingest 2. What? Ok, det begynner å bli litt bedre. Det er ikke gode kort igjen i dekket vårt. Ingest so good. Nei, ikke egentlig. Ha! Jokes on him. Skal vi scrye først bare, for sikkerhet skyld? Nei, jeg antar at vi bare pitcher landene våre. Ja, men scrye det. Ja, topp. Ja. Og så... pitcher vi landene. Må være det. Eller, hva gjør Dutifold for oss nå? Det er ikke så gærent å helt hente tilbake Lookout. Ja, jeg er det. Men du burde gjort det forut, faktisk. Det er ikke man. Jeg hadde mana til det. Men vi insisterer på value. Spiller denne her da. Og så passtur. Han spiser en 1-1 for 4 skade. Ellers så får vi en 2. Vi må bare passe. Nei, kan vi ikke slå her? Få inn 2 skade? For å få inn 2 skade, ja. Så... Hvordan er det kjempe... Han slår tilbake med translator potensielt. Jeg liker ikke den trenden. Ja, ok. Ja, men da sier vi go da. Så han har en 3-turs klokke. Det gjør vondt det, men... Jeg tror ikke det er så mye gode alternativer. Det kan vi tappte på da, at vi ikke plukket opp Lookout. Lookout forrige tur, ja. Problemet vårt er at vi... Det er litt ubevisst hva vi egentlig har å trekke oss inn i. Ja, det er removal, da. Oi, hadde vært bra. Uff, der traff han. Da er det mye spilt. Bom. Får vi swampen, da. Never lucky. Dette er problem. Hva skjer hvis vi pumper her da, med Plainsen og Retreat? Da dør vi på backswingen. Skal vi se, der slår vi inn på 3, 6, 7, 8, 9, 10. Og så plukker vi opp Lookout, og spiller Lookout, og så kjemper vi for ikke dø. Det er ikke en bra plan. Ærlig, jeg må se på det som blokk... Hva ser jeg... Nei, enten så slår vi inn for 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, og han beholder translator, eller så mister han translator, og vi slår inn for 10. Det er lovende å huske på at han har en Blighted Fen. Ja, men vi kan bare sekke noe av det vi slår med. Ja. Hvis han bruker den senere, mener jeg. Jo, jeg tror jeg er med på Pump Alpha, og så Post Combat plukker opp Dutifold for en Cliffside. Det er ikke veldig bra. Nei, dette er ikke fantastisk, men kom etter. Jeg tror det gir oss mulighet for å vinne neste tur. Eller det tvinger han til å holde ting tilbake, i hvert fall. Det tror vi må. Ja, det er greit. Det tror jeg vi bare aksepterer. Han har ett kort. Er vi veldig heldige, så klarer han å drepe Nightwatch. Så får vi litt ekstra valg. Han aktiverer Fen nå. Da sekker vi en ally her. Ja, ja, ja.
Hæ? Hvorfor? 5-8. Hvorfor tar han ikke knight? Det er et godt spørsmål. Nei. Spiller rundt noen triks eller noen, da, ja, tenker jeg. Sikkert. Beautiful for Cliffside. Ja. Så er vi sikkert da. Sikkert. Ja, ah, kan skrive da. Ikke så mye instanspirer nå. Nei. Så det at han har gått til combat er et godt tegn. Ja. Se her, ja. Ah! Me like. Interessant. Vi får ta en i lufta. Ja, det kommer ikke nå. Nei, nei, nei. Men jeg snuser ikke på hva vi vil scrye til topp her. Traff en swamp. Tror vi bare tar en titt, ja. Bestem oss når vi ser. Nei. Ikke? Hva gjør den da? Det er en dude som har stor toughness. Og det er det peneste jeg kan si om den. Nei, jeg tror ikke han gjør nok, dessverre. Ta bunnen han. Ja. Ah, derimot er det er ganske, ganske bra. Så vi kan supporte på knights for eksempel, men da kan han fortsatt spise de. Så vi putter i hvert fall en counter på Nightwatch. Nei. Så holde tilbake, da har vi Cliffside, og så Raptor som også kan blokke her. Ja, jo, en på Nightwatch og... En på en ally. Ja, mm. Og så bare slå med Nightwatch alene, tror jeg. Jeg tror det. Der og der. Ja. Da har han ingen god blocks uten triks. Nei, så smekk med Nightwatch. Ja. Å, vi dratt fram på klokka. Boo. Ja, ja. Gå til igjen, det går fint. Så kan du aktivere translator. Sweet. Å, oh, sweet, jump. Gammel. Det holder. Ja. Han kan ha unnatural endurance, selvfølgelig. Oh. Så bossy, så han bare... Ja, det går fint. Ja, han burde da. Altså, vi har ikke noe kort. Nei, nei, altså, det er fem skade, og så beholder han alt sitt, og så kan han trekke noe... Kom litt an på hva han har, og hva han kan trekke. Så, ja. Jeg vet ikke. Han, jeg tror han må gå litt i kjelleren her, kanskje. Og... Det er veldig lett for oss å vinne, hvis vi har han på en. Mm. Altså, egentlig så er både land og spells er bra for oss, med tanke på at vi har retreaten nå. Og så kan vi scry også. Jeg tror hvis han skal kjempe, så tror jeg mye skal kjempe med Bantic. Ja, jeg tror Infiltrator er kort å kjempe med. Men interessant at han putter Translator der. Pass prioritet. Sure. Han vil beholde Evasion, sannsynligvis. Han har... Ah, han kan jo den der. Den vi prøvde å pegge han på i hjem igjen. Ja, natural. Ja. Mm. Jeg tror nok vi bare ser på å blokke en av flyerne hans her med Expedition Raptor. Uansett. Ja, det blir jo 1-2. Altså, unblockable også. Nei. Ja, hadde ingenting. Ok. Takk for kampen da. Altså, det er ikke sikkert at vi alfaer der neste tur, er det det? Nei, det er ikke 100%. Nei, jeg vet ikke om vi hadde noen garantert blind der, altså. Nei. Jeg hater folk som skuper for tidlig på mono. Nei, jeg har ikke noe mot det. Nei, ja, jeg er en sint vinner. Dere får bedømme selv, folkens, om det der var verdt å skupe eller ikke. Sånn vidt jeg kunne bedømme, så... Ja, vi måtte i hvert fall gått nøye over bordet før vi gjorde noe. Ja. Men da går vi i hvert fall til 1-1 i denne sviskunnen, så ses vi snart i tredje match. Yes.